Sånn, det var episode 4. Nå må vi bare vente 10 minutter. Det er da å kjøre sakte og drepe folk veldig sakte. Jeg drepte noen! Kjempeglad og fornøyd. Så happy. Jeg er så stolt over meg selv. Holde fartsgrensen, holde fartsgrensen. Hvor var det jævla busskuret her? Og her er det. Oh shit! Vet du hva jeg gjorde? Jeg kjørte som bare FN. Så traff jeg den der postboksen som gikk rett gjennom ruten og kverket duden. Jeg håper jeg kan få det i slow motion.